1, 2, 3, klapp, 1, 2, 3, klapp, 1, 2, 3, klapp. Ok, record den. Jeg tar det som et ja. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er jeg med Tobias. Vi skal ha en utfordring. Akkurat nå så har vi skrevet inn masse kort oppi en bolle. Morsomt som det er, så har vi skrevet. Vi har skrevet kort på papir. Nei, nå driver du og mister alle kortene. Herregud, Fredrik. Så vi skal trekke et kort til en lapp, og så skal vi bruke det kortet. Å, den hopper jeg sikkert. Ok, starter vi med Bomber. Det er nummer 1. Du skal ha Bomber. Ja, det er jeg som skal ha Bomber. Skal jeg trekke da? Ok, din tur. Ok. Sist jeg gjorde det her, så klarte jeg å få skikkelig vondt i hånda. Bombetårn! Oi! Da har du Bomber og jeg har bombetårn. Ah, shit. Ok, nummer 2. Der er det Fikk for et Expo. Ok. Hvor mange kort er det? Det er 8, ikke da? Jo. Det er 8. Ok, er du klar? 8 mot å rømme. Ok. Jeg skal ikke se, fordi det er jups. Sånn. Ok, er du klar? Baby Dragon! Nei, åh. Du har fått ganske bra, da. Ja, jeg har fått ganske decent titel, jeg. Da får jeg Zap. Zap, ja. Den er nice, da. Okay. Der, med nummer 3. Ok. Er dere klare, folkens? Nissehytte! Nissehytte, oh, yes. Ja, sånn. Ok, skal du grave litt lenger ned der? Gjør det. Grav skikkelig langt ned. Står jeg her. Hva står det da? Golem. Åh, nei, jeg ville ha den, jeg. Søren også. Ok, golem. Jeg tar den. Er vi klare? Boom! Speil! Au! Dæven, vi får håpe det ikke er noe kort vi ikke har, da. Sånn som for eksempel gravsten. Den har jeg. Ja, det er vel den tombstone, det. Den har jeg. Ok, jeg bare trekker deg, selv om du sitter og... Gud vet hva du driver med, egentlig. Frys! Shit. Ok, det dekket her begynner å se noen kortene med. Der. Vi har 5 stykker nå. 5 stykker. Og jeg får... Lakeirhorde! Hei! Bølgen. Der. Bølgen. Vet du hva, det ser nesten ut. Jeg tar den med det her, da. Ta den helt ned der, da. Uff! Jeg føler det her er noe bra, jeg. Ballong! Nei! Yes! Nei! Yes! Det er ikke lov! Det er så lov, det. Det er ikke lov, det. Det er så lov, det. Skal vi se? Rage! Ohoi! Det her blir faktisk spennende. Det blir et kort her, da. Hva står det her, da? Graver. Graver. Faktisk. First legendary of today. Du fikk faktisk legendary. Dæven, hvor mange kort har vi, ja? 2, 3... Nå er det siste her nå, min i hvert fall. Jeg har Tornado, ok. Har du den? Den har jeg. Så har vi 4. 4, da må du ha 1 kort her. Åh, jeg må ha 1 kort her. Greit, jeg tar den. Hva tror du det blir? Hva får du da? Hogrider, dæven, for et dekk! Ok, det her blir spennende, det her blir utrolig spennende. Det her blir jo satt sammen. Herregud, da må vi bare... Ok. Ok, nå skal Team Fodnes nok en gang vise Valdinos hvem som er sjefen, for der er jo du. Nei, jeg er med Valdinos, og jeg fikk ikke til å være med Team Fodnes. Nei, var ikke god nok det. Var ikke god nok det, akkurat det, ass. Bare tuller, hæ? Bare tuller, da. Ok, hvordan skal jeg starte her, da? Skal jeg starte på Miracle, eller? Jeg vet også. Ja, det er litt som man skal ta i går. Si at den holder seg utenfor... Nei, starte det begge igjen, det var ikke det for noe. Der. Sånn vet du, nei, den må faktisk ut, den her. Ja, men hvorfor? Ta den der tårnen ned, da! Ta den ned! Kom nei! Igjen. Ha, kom se hvor maskingevær den der blir, da! Herregud, det går jo så fort! Nei! Hva så du den, da? Hva sa den, vet du? Ekkelt. Nei, det var faktisk litt feil. Sånn, ja, det varer så lenge, den varer så lenge! Ja, den gjør det! Den er jo så ekkel. Og denne dragen her synes jeg drikker ekkel det også. Uff. Den gjør damage, ass. Den gjør veldig mye damage. Ok, er du klar for det her, eller? Er du klar for det her, eller? Jeg har ikke noe kort, eller? Boom! Kudda, jeg har kort å ta ned, men jeg må vente. Jeg må vente. Kom an! Kom an! Nei, jeg får ikke lov. Jo da, få ned et par skudd, da. Kom an! Åh! Åh! Det er jo close, ass. Du er jævlig close. Det er så nærme. Ok.
Ok, det ligger jo ganske godt den da. Vi ligger ganske jevnt egentlig. Ja, vi ligger ganske jevnt. Ganske fine dekker også. Ja, det er det. Det er ganske heavy push egentlig. Der fikk vi første tårnet. Let's go! Kom igjen, kom igjen. Golem, ja. Golem. Vet du at den ikke gjør skade på brotheren, ikke sant? I know. Men jeg tenkte å gjøre noe ganske hæstelig her, men det var ikke noe vits, for jeg har jo ikke noe kort som gjør noe hæstelig skade. Vet du hva jeg sier? Jeg får bare slenge på med dem her, jeg. Ja, du gjør ja, det. Ja, de ga oss ikke noe damage til tårnet her da. Hva er det for noe? Golemen er litt mer av en tank, skjønner jeg. Enn han er damage, men han tåler jo ufattelig mye da. Det må jo sies. Så det tårnet der går jo. Du har det tårnet der, liksom. Der, ja. Der gikk det ned. Super. Det gjorde det, ok. Men da kjører jeg jo. Du har bidraget, du ikke? Da kjører jeg på. Fy faen. Er du klar for det her, eller? Nei, jeg er ikke. Er du klar for det her, da? Nei. Nei. Oh yeah! Oh nei. Oh yeah! Er du klar? Åh, det her går ikke. Yes, sir! Det her går ikke. Det her går samt ikke. Jeg har jo ikke noe kort til å ta med dere der, vet du. Se, så mange drager! Er det mulig, vet du, om vi slår til med enda en drage? Ja, fy flate, vi har spillet, vet du. Kom igjen da, ta ut han igjen da. Kom igjen da, kom igjen da. Det går jo ikke, vet du. Så mange drager, er det mulig, ass. Sånn, vet du, da har vi bygninger i hytt og gevær her også. Jeg tar ikke den kødda. Nei, nei, Fredrik, dette ser lost ut. Dette ser lost ut for din del, ass. Hakk en sjans, vet du. Hakk en sjans. Herregud, men det var moro, da. Det var jævlig moro. Det var moro. Skal jeg prøve dekket ditt, så prøver du dekket mitt? Ja, det kan vi gjøre. Vi kan bytte. Ja, vi kan bytte. Boom. Vi begynner sånn, det. Ja, begynner rolig. Ja, men plasserer en goblin ut, i hvert fall. Ja, men det er fint. Det er fint. Det er fint. Det er flott. Ikke bare én, men du ser opp med to også. Ja, ikke sant, for du har jo speil. Det er sånn det er, vet du. Men da skal jeg gjøre noe ekkelt mot disse nissene dine. Ja. Så da er det ikke stort å få gjort med de. Nei, men bare ikke må få ut da. Nei, nei, nei. Kom an. Ikke lovlig da. Let's go, Expo. Let's go. Tok et skade den nye dragen på Expo. Ja, den gjør det, den gjør det. Men Expo rekker å gjøre en god del på... Å, herregud, på tårnet også. Ja, dere der. Åh, fy flate. Der da, sånn. Der, vet du, nydelig. Nydelig. Og du har den, du vet du. Ja da. Her går det hardt for seg, ja. Nei, du bruker frys! Jeg bruker frys. Og den der tar ikke luft. Just... Nei, jeg vet det, men det var bare distraheren. Nå har jeg mistet masse liv allerede på dette tårnet her. Åh, nei. Herregud, det dekket her var faktisk ganske ekkelt. Det var skikkelig ekkelt. Er du klar for nytt push? Nytt push, det er. Nytt push, det er en push. Åh, det er med det. Altid klar for det, boss. Ok, er du klar? Der har du, ja. Nei, nå har jeg ikke det kortet heller. Nå har jeg ikke det kortet heller. Sånn, ja. Gå på ballongen nå, dere. Det er bra. Det er bra. Det er bra. Kom igjen. Han hogrideren din får jo gjort en god del skade på det tårnet der, da. Men det får gå bra. Det får gå bra. Ok. Skal vi se nå. Kan du bare komme seg litt lenger bort dit? Bare komme deg litt lenger, kompis. Åh! Der, ja. Oi, oi, oi. Ok, greit. Vi får litt av den skade her også, altså. Jeg tror det, jeg tror det. Kødde, eller? Jeg tror det jeg skal gå ganske fint, altså. Sånn. Der har mistet jeg den, selvfølgelig. Og så føler du det her går? Jeg føler at det går dritt dårlig, ja. Det gjør det. Herregud, du er mye bedre strategisk enn meg. Nei, det er... Det er rein flaks. Rein flaks er det her. Sånn, vet du, vi bare setter den her ved. Det er gjort. Vet du, nå skal jeg gjøre noe skikkelig ekkelt på deg. Så nå aktiverer han det. Nei! Så nå har jeg en kanon ekstra. Det er en sånn ting du kan, vet du. Det kan ikke jeg. Ok, nå får du leke litt med Golem. Er det greit? Er det greit? Den er grei. Den er grei, ok. Jeg har ikke så mye tid eller da. Tror du jeg rekker å ta ned hovedtårnet ditt, eller? Nei, du. Jo, kanskje. Jo, de har sikkert det. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg gjør ikke det. Jeg tror ikke det. Søren, altså. Denne maskingeværet, det hjalp ikke, altså. Ah, men GG da, uansett. Herregud. Nei, dette var gøy. Dette var mye oftere. Det var dritskjønn, ja. Jeg synes det var... Det var ikke artig, rett og slett. Det var dritskjønn, ja. Wow. Wow. Wow, GG. Det må jeg si.
Tusen takk for at du så på videoen. Ta gjerne og sjekke ut Tobias. Ta gjerne en like, ta gjerne kommenter, ta gjerne abonner. Så snakkes vi med en ny video. Ok? Ha det bra. Ha det bra.